Ikke klart det er det jeg skulle trykke på, hvis jeg skal gå videre. Der. Ok, flott å se så mange her i dag. Det er enestående. Så velkommen til dere alle. Jeg heter Audun Rossland. Jeg leder klimaavdelingen i Miljødirektoratet. Vi har mange til stede her, og det er vi også veldig glad for. Dette her er en viktig dag. Det er bare representanter fra næringsliv og myndigheter og organisasjoner. Jeg ser mange fra forskningsverden også. Bare si med en gang at dette seminaret det strømmes og legges også ut i etterkant. Så for de av dere som har ønske om å se det om igjen, så har dere også anledning til det. Jeg understreker med en gang at dette er da et seminar som vi arrangerer, vi i Miljødirektoratet, sammen med andre institusjoner, og jeg skal nevne dem, CICERO, Norges miljø- og biovitenskapelige universitet. Jeg må ta litt sats. Som tidligere NLH-er, så har den skiftet navn noen ganger. Nå er altså NMBU, er det nye navnet. Og så er det Frischsenteret, Nordlandsforskning, NTNU, Universitetet i Oslo og Havforskningsinstituttet. Hensikten med seminaret er jo å få en ramme for de spennende rapportene som vi har foran oss. Vi har jo arbeidsgruppe 1-rapporten som ble lagt frem i september, og vi har nå en rapport som kommer i slutten av mars, og en i midt i april, faktisk palmesøndag. Men bare litt da om FNs klimapanel. Skal vi se om jeg klarer å få dette til å fungere. Der har vi en. Bra. FNs klimapanel, også kjent som IPCC, ble etablert i 1988 av FNs miljøprogram UNEP og Verdens meteorologiske organisasjon. Og det er i dag 195 medlemmer i IPCC. Det er faktisk flere medlemmer i IPCC enn det er parter under klimakonvensjonen. Så det lover bra at det faglige underlaget har enda større bredde. Det har vært 800 eksperter fra 85 land som har gitt faglig innspill og er selve ryggraden i arbeidet med rapporten. Det er altså forskerne som driver IPCC faglig sett. Men som dere er vel kjent med, så driver ikke IPCC med egen forskning. Den sammenstiller basert på forskning som er gjort i den siste tiden, og syntetiserer denne på en måte som gjør den relevant for klimapolitikken, både nasjonalt og internasjonalt. Det er sånn at vi har en rolle i denne sammenhengen. Vi er som miljødirektorat, vi er da knutepunkt, focal point, som det heter på internasjonalt språk, for FNs klimapanel. Og det betyr at vi er på et vis bindeleddet mellom klimapanelet og nasjonale myndigheter, forskningsmiljøer og forfattere. Og det, blant annet så arbeider vi med å koordinere høringsrundene som er i Norge. Vi nominerer forfattere som skal delta i arbeidet. Og vi leder også delegasjonen under gjennomgangen av sammendragene som skal legges fram for beslutningstakere. Såkalt summary for policymakers. Vårt mål er å bidra til, sånn som vi ser det, til å gjøre rapportene mest mulig forståelige og politikkrelevante i utformingen. Det er ikke vår oppgave å påvirke innholdet når det gjelder forskningssiden. Det er altså forskerne som står for. Det som er poenget nå i dag, at vi skal få anledning til å møte forskerne og de forfatterne som har vært med å utarbeide den andre og den tredje delrapporten til FNs klimapanel. Og får anledning til å stille spørsmål om arbeidsform og hva vi kan ha av forventninger fremover i de rapportene som legges frem.
Det som jeg har sagt allerede, så kommer den første rapporten i slutten av mars. Det vil altså si den lanseres i Japan 31. mars. Den andre, og denne rapporten har en fokus på virkninger, klimatilpasning og klimasårbarhet. Så kommer den tredje rapporten i, som jeg sa, 13. april, Palmesøndag. Vi er til stede begge steder, og jeg håper virkelig at mange er til stede også da. Den første rapporten blir altså det første møtet finner sted, og sluttmøtet finner sted i Japan, altså 31. mars, og det andre i Berlin, 13. april. Vi kommer til å lage et opplegg som er i veldig stor grad det samme opplegget som vi hadde 27. september. Det betyr at vi kommer til å ha her i Miljødirektoratets lokaler et opplegg hvor vi kan få de siste nyhetene fra det som blir vedtatt i henholdsvis Japan 31. mars og i Berlin 13. april lagt fram. Og så kommer vi også da selvfølgelig til på samme måte som forrige gang å ha fokus på hva forskerne og norske forskere har bidratt inn i disse rapportene. Vi kommer også til å forberede faktaark i samarbeid med forskerne for å redegjøre for enkelte, spesifikke, utvalgte temaer, også noen temaer som er mer relevant for norske forhold. Dette blir lagt da fram på samme tidspunkt i henholdsvis de to som jeg har nevnt. I tillegg til dette så er vi ganske stolte over å ha klart å få Chris Field, som leder da arbeidsgruppe 1-rapporten, og Ottar Edenhofer, arbeidsgruppe 3-rapporten, til Norge 21. mai. Da har vi da planer om å lage et dybdeseminar sammen med forskerne og med norske forfattere for å gå gjennom i enda større grad det som vi vil nødvendigvis bli litt overordnet når rapportene lanseres. Det tror jeg blir et veldig spennende opplegg vi legger opp til da. Ja, og det er helt åpenbart at disse rapportene kommer til å bli viktige fremover. De vil være... Vi er inne i spennende to år nå fram mot møtet i Paris i 2015, slutten av 2015. Vi har allerede sett at arbeidsgruppe 1-rapporten, som jo har fokus på det vitenskapelige grunnlaget, har hatt stor virkning på den politiske debatten. Vi regner med at disse to nye rapportene på virkninger, klimatilpasning og på tiltak vil ha stor virkning. Men ikke minst da synteserapporten som kommer i oktober, som jo skal syntetisere alle disse tre rapportene og i ytterligere grad peke på hva som er politikkrelevant. Det betyr at vi ser for oss både nå i 2014, men også oppfølgingen etterpå i 2015, en fokus i større grad på, også det, vi håper i alle fall på det faglige grunnlaget som underlag for forhandlingene. Det er tilfeldig at vi i Miljødirektoratet nå har lagt fram en rapport om gapet som er på klimagassutslipp fram til 2020 i forhold til målene. Men jeg vil vel også tro at dette er elementer som spiller inn i forhold til den politiske prosessen videre. Men jeg tror jeg skal avslutte der og overlate ordet til Christian Bjørnes, som er ordstyrer for dagen. Og han vil da lede oss gjennom denne formiddagen. Han er konstituert kommunikasjonsdirektør ved CICERO. Og jeg vil si at han har blant annet skrevet boka Klima forklart i 2010, som vi mange har hatt glede av. Så derfor så, Christian, du får stafettpinnen. Vær så god. Takk.